om det er to unge, eksotiske og erotiske menn med rastehår. Du kan være glad du er der for å nyte severdigheten, for her er de nemlig, Fab og Rob. Og til sammen så er de Milli Vanilli. Hei! Hei. Hvis du hører musikken til Milli Vanilli, så hører du det at de rapper, og rapping er jo blitt temmelig kommers på tiden. Kanskje du har hørt folk som Eric B, Eric Kim og Public Enemy eller Cool J, det hippeste av de hippeste. Ja, hiphop og rapping og alt det der, vet du. Yo, man! Det er sånn det betyr, in your music, I've noticed a influence of rapping and hiphop and all that, mixed with a typical disco tune. So, how would you really categorize your music? Yeah, I can say so much between melody rap and soul. Melody rap, uh-huh. So, when will we have your LP? I'm gonna come out in 2 weeks. It's just like rap, hop, dance-orientated music. Are you ready here? Do you want a party? Right, we're gonna do this later on. Okay, men før vi hører på Milli Vanilli alle sammen, så ta hensyn til Fabrice Monsieur. For det han har vært på sykehus i dag og operert foten, syns du. Ta hensyn til han, her er han i alle fall, Milli Vanilli. Girl, you know it's true. Gi dem en applaus. Yes, you know it's true.
love you.